Hei, hei, endelig sitter vi her igjen, og det var jagge med på tide. Sportsklubben er det du ser på ditt foretrukne web-tv-apparat, og velkommen nok en gang skal du være. Og det er en trio her, mer populær enn de tre musketerer, nemlig Erik Follenes, Ida Fladenes og Mats Hansnes. Hei, hei. Jeg lurte på hva du skulle ta Hansnes. Det lurte jeg på i steget, men ja. Okay, ja. Leverer du, vet du. Ja. Er det improteater du driver med først og fremst? Ja, først og fremst nærmest dette. For dette er bare til pynt. Dette er til pynt, står nesten ingenting ja. På lappene mine. Ja. Erik Follestad, går det bra? Ja, det helt jevnt, egentlig. Klipp deg. Ja, siden vi var på skjermen sist, så har jeg gjort det. Jeg synes han ser liksom litt herja ut, men det er ikke enig. Men det er ikke på grunn av sveisen, eller? Nei, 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 det er fjes. Mener du det? Ja, altså det er litt sånn øye, litt sånn sunket inn. Når du sier det, så ser han, det er to rynker som ikke pleier å være der, på siden der. Ser du på det? Kan man zoome inn på trynet hans? Ja, men kan man zoome inn på trynet hans? Liksom på hans høyre øye. Er det ikke mer rynker der enn det pleier? Jo. Jo. Jo, det er det. Jeg var i Amsterdam, jeg kom fra Amsterdam i går. Se her da. Ja, det syns. Ja, visst faen. Nederland gir, og Nederland tar. Nederland har gitt oss ganske mye, egentlig. Tok mest nå. Sånn er det. Ida, går det bra? Det går strålende, om jeg skal si det selv. Gjør det det? Ja. Det var mulig å høre deg positivt. Jeg får ufordent mye tyn for at jeg er negativ. Jeg er egentlig ganske positiv. Du har jo blomstret i det siste. Jeg har jo blomstret. Ja, klint på byen nå. Det har jeg glemt å snakke om. Ja, vi har ikke fått snakke om det. Jeg gjorde det. Skuespillere snakket om det. Ja, jeg synes det var ordentlig. Klarte du ikke å vente til du kom hjem? Nei, men jeg ville ikke ha med noen hjem. Jeg liker best å dra hjem alene. Så tenkte jeg, men jeg har lyst til å kline. Så da gjorde jeg det på byen, og det er kanskje litt Harry har fått fra Venstre her flere ganger, men er jeg er enig i det, men det, jeg, det var digg, det var det. Er det ikke digg? Å kline? Er det koselig? Er det digg? Åja, men da bruker man kanskje ord litt forskjellig, men ja, jeg synes det er digg å kline, liksom. Ja, sånn når du kliner så bare, kjenner du på den, liksom? Ja. Ja, noen ganger, men nå er det jo lenge siden du har klint humor. Så, nei, det var ordentlig da det skjedde. Skal vi gå videre? Hvor lenge klinet dere? Ja, kanskje 15 sekunder. Hvem var det som tok initiativet? Det var meg. Det var det, ja. Ja, det var faktisk meg. Jeg tenkte sånn. Unge? Ja. Full pakke. Full pakke, putse. Men det var ikke mitt på nå er det ikke min skyld, nå må jeg forklare det var, skal jeg fortelle dere akkurat hvordan det skjedde faktisk fordi det var en fyr som jeg danset med, så var jeg sånn, jeg kliner ikke på dansegulvet, men jeg kjente, der på grensa, ja. Ja, men jeg er egentlig ikke på utstelle, men jeg hadde lyst til å kline, og så sier han, fortell det til de to ut der, ja, nei, sorry, det var bare to, nei, så sier han, vi må ha jo ikke hele sendingen, ja, Erik, og så sier han, jeg skal bare på do, og da tenkte jeg sånn, så, det skal jeg ha. Og så gikk vi da liksom mot do, altså inn liksom mer mot et hjørne da. Det er ikke en klinning, tenker jeg, for sånn. Altså, nå? Når du vil bli med en på do, så tenker jeg bare... Nei, jeg sa ikke bli med på do, jeg sa bare det skal jeg, og så er jeg liksom ta følge. Ja, det høres ut som du er ikke med, men det sa jeg. Og så går jeg foran han, og så er vi liksom, da kommer vi et litt mindre offentlig sted. Jeg vet ikke hvor jeg er her nå. Men uansett, så han går bak meg, så bare snur jeg meg. Og så tok jeg det. Og stående liksom? Ja. Du satt ikke, nei? Nei. Så jeg bare gjorde det. Hva er det, Erik? Det er ingenting. Det var en fantastisk historie. Bra, Ida. Takk. Strålende. Takk. Foretaksom. Men vi har ikke spurt deg om hvordan livet smiler eller gråter. Det går sånn passe. Litt sånn... Fått antydninger om litt høyere skatt enn jeg hadde. Det var lov å si. Bommer deg på utregninger der? Ja, bommer var noen kommafeil. I ditt favør, eller? Nei, min disfavør. Ok. Det kommer, det må der, håper jeg. Det er ikke bare å være spillemannsvinner. Nei. Men jeg må bare ta med en ting. Ja. En av de beste og verste tingene med å være med i sportsklubben er når man ikke helt har kontroll på hva det neste er. Mm. Ja. Stemmer det, Erik og Ida? Ja, det er litt guffent og grønner, ass. Men det er også noe av det beste, tenker jeg, da. Ja, er det ikke litt bra? Jo. Er ikke det bra, Mats? Når du liksom er litt sånn, litt inn fra høyre, så dukker det opp noe i sportsklubben-universet. Helt ærlig, nå fikk jeg puls. Jeg skal ikke juge, jeg skal ikke sitte her og tøffe meg. Vet dere hva som kommer da? Ja, vi vet det. Vi gjør det. Det er tre som vet det. Ja. Vet dere hva?
Ja, dere vet jo hva. Fordi det er verdenspremiere på sportsklubbens aller første reality-serie, nemlig Jakten på den neste, Mats Hansen. Ida og jeg er drittlei av Mats Hansen. Han terroriserer oss, han plager oss, han maser hele tiden. Men vi tror vi har funnet en god løsning på problemet, fordi vi tenker at vi rett og slett kan finne en ny Mats Hansen. Ja, og derfor har vi hentet en hel haug av Mats Hansener. Gjerne sjekker jeg det. Ja. Mats Hansen. Unnskyld. Ja. Kan jeg få lov til å få sjekket inn, eller? Ja. På... Mats Hansen. Jeg heter Mats Hansen. Mats Hansen. Hvem som Mats Hansen er? Dette var nytt. Og satt dere og ventet mellom tida, for at det tar litt tid. Mats Hansen. Mats Hansen. Jeg heter Mats Hansen. Mats. André Hansen. Mats Hansen. Liker du å kalle meg selv den beste Mats Hansen? Si i hvert fall selv til alle de jeg kjenner. Det er bare en Mats Hansen, og det er meg. Hei, hei. Hils på dere. Mats Hansen. Ida. Hei, Erik. Hei. Hei. Mats Hansen. Erik. Ida. Hei. Mats Hansen. Erik. Ja, Mats Hansen. Hei. Mats med D eller T? Med T. Ja, det går jo ikke. Så da må egentlig du bare pakke sakene dine og gå med en gang. Det har vi ikke. Dette går ikke. Det var det. Det var det. Veldig skuffende, så det får være opp til dere å bestemme. Jeg bare sier shalabais, og så forlater jeg stedet. Da var du streng. Men jeg er enig. Ja, det går ikke, da. Ja. Ok, nå skal vi ha en Instagram-konkurranse. Og filme gjerne herfra, og så gjerne gå på folk som er dummere enn dere. Sånn som han pleier å gjøre. Spark nedover. Sånn at han aldri taper en fight, da. Ja, ja, dette var første av en god del episoder av Sportsklubbens nye reality, hvor det skal kulminere i den neste Mats Hansen. Umiddelbar kommentar til konseptet. Overrasket. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg tenker sånn på sikt, så styrker ikke dette min. Jeg sa at jeg sleit økonomisk nå. Nå er det andre som vil ta over. Jeg vil jo fases ut herfra etter hvert da. Men, det er et par ganske gode kandidater her, faktisk. Er det det? Ja. For jeg trodde først det skulle ligne, men de heter Mats Hansen. De heter Mats Hansen, med D. Men det var riktig vurdering, med T og to S'er. Han måtte ut. Det måtte, det går ikke. Hvordan var det å gå inn i reality-verden, min kjære duo? Nei, altså, jeg klarte jo ikke å tenke på noe annet enn liksom trynet til Mats, da vi skulle avsløre at vi har gjort noe uten han, fordi det skjer jo aldri. Nei. Så jeg føler jeg får uttelling for penger akkurat nå. Ja, og du tror kanskje dette er kødd, men vi skal oppriktig kåre det neste Mats Hansen, så får vi se hvem som sitter her. Og en av tre punkter, det er vær stygg. Vær stygg, han brakker ned på folk. Og det var ikke fysisk, eller det var begge deler. Det var både... Bare vær støgg. Støgg fyr. Ja, jeg må si, jeg er umiddelbart, så er jeg fenga. Det var en cliffhanger der. Jeg gleder meg til neste episode. Jeg må si det da. Ja, så da, bli med neste uke da vel. Ja, ja. Så får du svar. Jeg får være med neste uke. Her ja. Ja, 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 ja. Ja, er, du har 4-5 uker igjen. Ok, ja, men, ja. Så blir det en slags amerikansk uttak etter det med meg og den neste Mats Hansen. Nei, da er du ut. Også, uansett, ja. Ja. Okay, ut, uansett. Ja. Jeg liker deg jo, så jeg kunne egentlig tenkt meg å ha det her. Men hvis han er bedre, så må vi jo bare gå den veien. Jeg ser at det er markedskreftene som styrer. Ja. Himmel og hav. Hva kommer nå da, tror dere? Nei, nå vet jeg ingenting. Nei, nå... Jeg spalt det. Du får kanskje være med her lenger, du, for det er akkurat det som kommer nå. Hva skjer her? Vi kjører på som alltid vi, og vi skal til en deilig liten mann som står utenfor et vindu. Og fryseren jo her. Enkelt som alltid. Er det litt faenskap som skal finnes på her? Hva vet jeg? Jeg spør, hva skjer her? Det er en tennisball, eller en ball i hvert fall. Det er ikke en tennisball, det er en ball. Og den kan ikke gå gjennom ruta, det blir for kjedelig enkelklipp. Da får du slakt. Ja. Kan begynne der. Intet nytt, da for så vidt. Nei, jeg tenker at her er fokus at det blir påkjørt. Oi. Man tenker det er noe med ballen, og så bare rygger. Han ser han som til venstre, han skal bare rygge ut, til han rygger på den. Ok. Er vinduet igjen? Det kan jeg ikke svare på. Nei, hvis det ikke er det, så tipper jeg den går inn og liksom knuser noe bak. Eller treffer kamera dette ned? Ja, et eller annet. Kanskje kamera dette i trynet på den? Nei, hvis den treffer kamera, dette kamera inn.
Okay. Jeg tipper den treffer kanten, og så går den tilbake, så skal han prøve å ta den igjen, så får den en i trynet klokketannet. Vi får se da, dere. For de her, vet du. Rekt i ballen her, gitt. Ja, jo da, det der var i hvert fall jeg nærmest. Ja, ja det var det faktisk godt tippa. Ja. Du har kommet godt ut av der. Du har ikke fått noe... I dagens sending, nei. Noe i baken, holdt jeg på å si. Nei. Det var feil å si. Okay. Det var ikke sånn. Jeg har ikke det heller, så det er helt rett. Men ser du, når du først gjetter, så er det muligheter. Jeg har mer i banken. Nydelig. Det en trener for et skilidelag som vekker oppsikt. Fordi det han leverer her av ypperste merke for innsatsen og innlevelsen jo helt nydelig. For en stjerne. Engasjement for evigheten, ikke det? Jeg synes det der utelukkende fjollete. Pinlig. Pinlig? Ja. Nei, det... Pinlig. Ja, pinlig. Du enig? Ja. Ikke si at det ikke fint det der. Ikke fint, men det var jo litt... Ja, selvfølgelig, men det jo artig når folk så engasjert. Ja, engasjement, ja, men det der jo bare dumt. Ja, få den opp en gang til, da. Så kan vi, det jo... Det jo hvorfor skal jeg måtte? Jeg synes han... Det som en dirigent. Nei. Det ikke dirigent. Han ligger jo spreller som en jævla fisk. Ja, han gjør det de skal gjøre. Og så kunne han tatt en størrelse større på den shortsen sin nå, når vi først på det. Kjenn meg igjen. Stygg sveis også. Kjenner deg du igjen. Hvis vi skal holde oss til det han gjør da, men jeg synes det her mest fjollet og ikke en sånn hyggelig. Du kan vise engasjement og glede og entusiasme på andre måter. Ikke sånn. Ja, han får ikke med seg noe, eller? Han får ikke, hvis som trener skal han følge med og se om alle i rute og passe på. Han får ikke med seg noe når han holder på sånn. Drepte vi det klippet veldig overkant nå? Vi har i hvert fall drept det. Det er vente på at jeg skal snakke det opp. Det, du takker det takket. Vi lyser fred over klippets minne og prøver videre. Fordi Brian Earhart, han meget sterk på frisbeegolf. Og det liker at han sier. Ja. For dette er smått utrolig, syns jeg. Se på dette her. Hæ? Hole in one. Og han tror knapt hva han selv har fått til. Torbjørn Røysen. Mats, dette bra. Dette er godt gjort. Dette ja, men kan jeg si at når han får den reaksjonen, så blir det mindre bra når han blir så jævlig overrasket. Jo, hvis han... Men da blir det ikke mindre bra, da blir det bedre. For at han du vil han skal ligge og sprelle som han forrige, du? Nei, jeg synes det hadde vært fetere hvis han hadde vært litt sånn... Ja, men han så jo ikke, ikke sant? Det jo ned en bakke han der. Han sikta jo der. Jeg skjønner jo det, men det jo meningen at han skal få vite om han traff eller ikke. Han fikk jo vite det. Så jeg synes han hadde vært enda kulere hvis han hadde vært litt sånn... Oh, yeah. Ok. Ja, men det sier jo mer om at prestasjonen større når han blir så overrasket. Ja da. Jeg synes han hadde kommet bedre ut av det hvis han hadde vært sånn som han forrige, den. At han ligger og... Nei, du vil... Ok, han skal være skikkelig kul. Altså, hvis dere skal ta meg på ting, kan dere finne på ordentlig, da? Det er reaksjonen, så bitner det bare om at det var imponerende. Ja, greit. Og da må jeg omformulere det. Jeg mente ikke at prestasjonen ble noe dårligere. Den like bra, men han hadde kommet bedre ut av det, synes jeg, og fremstod som en fetere fyr, hvis han hadde vært liksom sånn... Men du likte jo han forrige, som nå sprella av glede. Hadde han vært kulere hvis han hadde gjort sånn bare... Jeg sa ikke sånn, at jeg likte han. Jeg sa at folk viser entusiasme på forskjellige måter. Hva sa han bare det? Kan vi spole tilbake? Spole tilbake nå. Men det jo artig når folk så engasjert. Ja, engasjement, ja. Her lurer jeg på om vi bomma. Ja. Vet du hva? Den som lever får se. Rett og slett. Om hunder kan være med å spille litt familiespill i stua? Ja, klart de kan. For denne bikkja her, det en bikkja ypperste merke, vil jeg si. Nei. Se nå. Ja da! Det er bra! Dette klippet likte jeg godt. Takk! Det ikke noe sport, men det har vi kanskje beveget oss bort fra. Ja. Sportunholdning. Ja. Det der hyll hunden. Ja, om den skal hylles, ja. Beste så langt. Perfekt reaksjon etterkant. Og han var kul! Ja, var det! Eller hun! Gikk bare videre, bare helt... Gjorde ikke sånn, kanskje, men bare... Ikke langt unna. Ja. Helt nydelig. For du jo en hundevenn. Jeg hundevenn. Ja. Mer hundeklipp. Og, altså, jeg glad i hunder og frisbeegolf. Dette mitt program. Ja. Jeg hater frisbeegolf og ikke glad i hunder, så dette ikke mitt program. Nei. Før vi skal se på mer om artigheter, så har vi kommet til et punkt hvor det står at du har bestemt deg for å være en idiot, Mats. Ja, og det feil. Jeg har fått beskjed om å være idiot. Dette det dummeste ideen jeg har hørt.
Ja, det sier en del. Ja, det sier veldig. Det ikke min idé. Jeg tenkte vi gir en sjanse. Da jeg gjorde det, tenkte jeg dette det dummeste jeg har gjort. Jeg fikk se klippet. Det det dummeste jeg har sett. Det ikke gøy. Det ikke morsomt. Det kun idiotisk og dumt. Og jeg står ikke inne for det. Derfor har vi kalt det Idioten Mats. Excuse me? Excuse me? Can you help me take a picture? Yeah, okay. Yeah. Sorry. Ja, det var veldig god og veldig fin musikk på video. Ja, jeg fant ut at karakteren min måtte ha en gange. Ja. Så da valgte jeg å legge den gangen. Ja. Men hvem sitt forslag det der? Det Martin Sleipnes, produsent. All klager går rett til han. Ja. Ja, det der skal jeg klage til høyere og... Ja, det idiotisk, men ikke annet! Mulig det funket i det... I klubbhuset, men det funker ikke her. Men altså, fjeset, terningkast 6. Ja, det var litt fett av Martin. Ja. Gangen terningkast 5. Ja, jeg enig i det. Konsept, alt annet, terningkast 1. Så det jeg gjorde var egentlig bra, da? Ja. Jeg tror den nye Mats Hansen hadde gjort det, løst oppgaven bedre. Du tror det? Ja, dessverre, ja. Sånn det. Vi hadde jo noen lignende greier som kommer senere i sesongen. Som de Hvor mange episoder det i sesongen egentlig? 11-12. Hva er det, 10? Dette vet ikke dere, for dere har vært på... Dere velger å snakke klippes. Det 4 episoder. Ok, det hørte du på øret nå. Det fikk jeg beskjed om på øret av Martin Sleipnes, så noe kan. Ja. Snakk om flaks! Oi! Og denne uka skal vi hylle Joar Ødegård, som har laget sin helt egen versjon av sportsklubben Ikke lov å bråke. Jeg kan bare begynne med å si at jeg fremstår som en mye bedre danser der enn jeg faktisk er. Det riktig. Ja. Yeah. Men hvor dårlig er du egentlig til å danse? Det verste at jeg... For du har sagt det selv at du helt... Ja, ja, men jeg har jo faktisk ordentlig rytme og takt. Ja. Så er ikke det, det er bare at jeg har ikke noe moves og mangler selvtillit. Ja, den er sterk. Ja, den er det god. Men klarer du denne gjenskapet? For det beste var den du hadde den der... Hvilken da var... Oh, ja. Var det ikke noe sånt? Gjorde du ikke noe sånt nå? Nei, ja, var det noe sånt? Kan du er ikke spesielt sterk til å danse, eller? Jeg har aldri hevda, heller. Jeg synes det, der så det ordentlig kul ut. Kan du ta den på dansegjøret på lørdag? Skal ødelegge dette nå, da? Ja. Det noe. Okay. Ja. Takk for deg. Men Joar. Takk, Joar. Ja, en meter flakslåd kommer din vei. Husk at du også kan... Han er gammel nok. Ja. Husk at du kan vinne en meter flakslåd hvis du sender inn noe gøy til sportsklubben av deg selv, eller noe andre, eller kødde med oss, er helt i orden, så kan disse komme din vei også. Du må være over 18 år. Hvis du vinner, send dem rett til Lier Kemnekontor. Hilsa Mats Hansen. For det kan redde fremtiden til Mats og hans nære. Vi skal til en ny spalte som to her i dette studio elsker. Vi skal til ukens innspill. God dagen, sportsklubben. Er det innenfor at menn bleiker tennene sine? For eksempel Follestad. Er det innenfor at Follestad bleiker tennene sine? Er det greit at Follestad har bleiket tennene sine?
Men han har jo ikke foldet seg av bleka tennene sine, for å si sånn. Nei. Faen, har han noe inside som... Ja, hva, hintet ja. Han til noe, eller? Han, men det må være gul at han sier det. Men er du sånn som hockeyspiller? Er det dine tenner? Få se på dine. Nei, jeg har to halve fortenner. Ja, som du har satt inn? Ja. Men resten er inne? Resten er mine. For da er de samme farge som resten. Gjør sånn. Er du sikker på at du ikke har bleka tennene? Helt sikker. 100%. Jeg fikk tid til en tannbleking, jeg. Eller for det første, rabatt på 20%? Ja. Jeg tror ikke jeg kan bleke tenner, fordi at begge fortene mine er halvparten komposit, eller et eller annet, det er jo... Så da blir det helt fakprat. Fucka. Fakprat, ja. Ja, ok. Men da men, kan gutter bleke tenner? Ja, det var det vi hadde på. Ja, jeg har ikke noen problemer med det. Nei, ikke ærlig. Det er Hansen. Nei, det er mer sånn... Grillkongen Hansen, som takker sure. Du masse sol og sånn. Er ikke det litt samme greia? Nei, synes jeg ikke. Nei? Mener jeg det er veldig gøy at Mats tar sol. Grillkongen? Nei, det har jeg ikke hørt før. Men at du tar solarium... Hvorfor er det så sjukt? Ja, det synes jeg er litt ut av karakter på en måte. Skal se henne i garderoben, han har sånn trekant ned på... Ser du meg ofte i garderoben? Hvilke garderober du ser meg? Okay, jeg har sett deg naken, da. Ja, det har forresten alle sportsgruppen ser nå. Det var i bleiegreia der. Uff, det var det. Det var. Men, men uansett, jeg mener, hva er poenget? Altså, du er enig at hvis noen ligger ute og soler seg for å bli brune, det er greit. Ja, nå får dere gå over til solarium, men det er greit det. Det er greit. Nå går vi perfekt ut grøten. Hvis noen ligger på stranda, eller sitter hjemme da, på terrassen for å sole seg, det er greit. Ja. For da må det bli brun. Ta mye lengre tid enn å ta solarium. Ja, ja, men... Vi pusser jo tenna, man kan jo kjøpe. Vi pusser tenna. Skal vi se hvordan de vil det? Jo, men jeg mener bare at målet er jo å bli brun. Og da liksom, er det greit å bruke tid ute, men hvis noen da velger å bruke 22 alltid, minutter på solarium, og heller bruke den, og heller sitte inne og se på Game of Thrones. Jeg ligger 22 minutter i solarium. Det er normalt tid. Det er mye eller lite? Er ikke det ganske mye? Ja? Det er ikke alltid målet er å bli brun, da. Nei, og det er annet, men nesten mange har som mål å bli brun, går ut og ligger der sterkere for å bli brun. Ja, men solarium er veldig kreftfremkallende. Ja. Mer enn vanlig sol. Vi får se, det får vi faktisk. Bedre å være blek i tenna enn blek i huden, si. Hey. Den fikk du fra regi? Nei. Okay. Det var siden, du ville bare sagt ja. Kan vi rettes opp i ryggen og gå videre? Hello. Ja. Var det noe jeg? Sånn. Det bobla, kom. Bobla i helsen. Klarer du den på oppfordring? Jeg kan snakke sånn når du vil. Kan du ta neste intro sånn? Så at hvis noen kommer rett inn på den fra egen demo, så får de den. Kan du gjøre det? Vær snill. Mats Hansens telefonstent der de ringer til arbeidsplasser der de ikke jobber for å fortelle at de ikke kan komme på jobb har blitt en stor suksess. Heldigvis har vi mer på lager. Ta en titt på det her. Hei, du snakker med Tor Håkon. Hva kan jeg hjelpe deg med? Hei, sånn. Det er Erik Johansen her. Jeg bare ringte for å si at jeg kan ikke komme på jobb i morgen. Jeg tenkte bare å si frem det, for det viser at onkeren min er veganer. Velkommen til Oslo kommune. Hallo, hallo. Hei, du snakker med Heidi. Hei, Sanne. Hei, Heidi. Erik Johansen, hvor du jobber henne? Jeg gir beskjed til sjefen din, er det det du tenker på? Ja, hva er det? Det er Jonny. Jonny er sjefen din. Da setter jeg til Jonny, for jeg tror ikke jeg skal ta noe... Hvis du venter litt. Hallo, det er Jonny Sanden her. Hallo, Jonny. Det er Erik som ringer. Ja, hvem er Erik? Erik Johansen. Hvem er det du egentlig skal til? Jeg har bare vært ansatt et par uker, altså, men jeg mener det var Jonny som ansatte meg. Det er ikke Morten Anker Nilsen? Kanskje det var Morten Anker Nilsen? Nei, det tror jeg hadde husket, for Anker Nilsen, det minner meg litt om Hotel Cæsar, men jeg må bare få videreført en beskjed om at jeg ikke kan komme på jobb i morgen, så. For at, det visste at onkeren min er veganer, så jeg sliter litt med å komme i morgen. Ja, det forstår jeg, men jeg sitter i bil, så jeg er nesten nødt for å be deg ringe kundesenteret. Og da må du be, si F-navnet på velkommen også, som du skal til. Hvor er det kontoret vårt? Er det nærmest for å spørre det? Bare så jeg er sikker på at du ringer rett plass. Oppå Ekeberg? Nei, da har du nok ikke det. Vi holder til på Økeren, Harsler vi. Så da har du ringt feil, det er ikke bibeletappen. Hallo, det er Simon Bøvereid som ringer. Hei. Du, jeg har egentlig vakt i morgen, men jeg får ikke komme på jobb. Du har vakt her i morgen? Ja. Hva sa du navnet ditt, da? Simon Bøvereid. Begynte forrige uke. Jeg våkna opp i Nepal.
jeg hører ikke hva som støyer. Jeg kan gjenta en gang til. Nei, jeg sier at jeg kan ikke komme på jobb i morgen, for jeg har våknet opp i Nepal. Du har våknet opp i Nepal? Ja, og da har jeg sjekket flytider og sånn, og første fly går i morgen 14.45. Du en av de nyansatte som han Ali har? Ja, Ali. Ja, ok. Ja, jeg kjenner ikke til akkurat det, men jeg skal ta også notere det. Det jeg som her i morgen. Så. Ok, men da kan du... Det første mulige dag du kommer hjem, sa du. Ja, jeg kan... Jeg er på Gardermoen torsdag morgen, så jeg har mulighet da, men hvis det mulighet til fredag i scenen, så det bedre. Jeg tror vi skal ha nok med ressurser her og sånn. Jeg skal se litt gjennom det. Første timen at du ringer i beskjed, så... Ja. Kan ikke du heller slå på tråden når du kommer hjem og sånn, og fått komme deg... rette igjen, så kan ja. Vi heller prøve å legge opp et løp når du med i det ja. Ikke har erlegg, holder på å si, og full snakke. Jeg ringer fra flytoget bare, da. Ring fra flytoget? Ja, du trenger ikke å stresse med det, da. Nei, da, men det er greit. Ha det, hils Ali, da. Hils Ali, ha det. Det var ikke noe problem. Den var jo helt grei. Bestått. Hvordan går det med e-legg, sa? Bedre, ja. Bedre. Sleit litt. Det er en sånn overgangsperiode med e-legg. Ja, det er klart. E-legg er blytungt. Fikk du kontakt med Jonny forresten? Ikke pratet med Jonny. Hei, Jonny. Det her synes jeg er morsomt. Ja, det er ikke så gærent. Nei, dette er... Jeg synes dette er en bedre idé enn den idioten Mats. Litt. Så vidt. Ja, så vidt. Dette kan bli en eldre spalte enn idioten Mats. Det... Ja, never know. Men... ja. Men noe som også begynner å bli gammelt er denne episoden. Ja. Det drar seg på. Faen. Slo du? Nei. Slo det? Hva skjedde? Klinte det. Men du ser så håpløst på meg, uansett hva jeg sier. Jeg så... Hvordan sånn på deg? Kan du se på meg sånn som han så på deg? Var det sånn? Du satt og snakket. Da er det vanlig å se deg. Ja, hvorfor ser du kronisk ut på meg da? Kanskje bare han er herda. Og jeg tenker at vi snakker så, jeg. Vi ses igjen en uke.